Ok, god dag altså, og hjertelig velkommen tilbake til mitt navn. Mitt navn er Fredrik Nordvind, og i dag så ble det veldig mørkt. I dag så har jeg en superspennende Fortnite-video til dere. Jeg merker det at en god del av spillerne, de gjemmer seg litt i form av. Jeg lurer virkelig på hvorfor. Ta en tip her. Så vi tar og drar til Salty Springs, min nåværende favorittplass å lande egentlig. Jeg bruker alltid å lande en god del spillere. Nå ser det som om jeg faktisk var alene, og det er jo ikke artig da. Det er jo veldig, veldig kjedelig. Joa. Selvfølgelig er folk her. Det er den første mann, tror jeg. Den første mann. Det var meg som første mann med 10 HP igjen. Det er jo ingen din da, hæ? 10 HP igjen. Vi flater for en intensiv match her. Men det er jo morsomt da. Det er morsomt. Hun trenger liv egentlig. Jeg kan ikke gå rundt med 10 HP. Det er jo ingenting. Så han landet før meg, ja. Ok, nå fikk jeg en veldig, veldig god start med godt våpen. Oi, ok. Ja, ok. Jeg fikk faktisk en mye bedre start enn jeg hadde hoppet på. Og der er på en hjemmøte. Der er bare å slakte nye folk. Og det tror kanskje det var bare han som var eneste som var, ass. Her er siste oppå, hører jeg også. Skal vi se, her, nei takk. Der. Det er alltid så lang tid, mener jeg, synes jeg. Småskill da, det er god, ass. Sånn, der, der. Og da er jeg, oi. Jaha. Nei, det er flere her, Det er faktisk flere hus her. Nei, vet du. Det er så få som tenker på at det der går an. Det synes jeg egentlig er så komisk selv, egentlig, men... det er morsomt, da. Vart å ta den ut, da. Skal jeg få se. Da har jeg i hvert fall tatt ut to stykker allerede nå. Vet ikke på hvordan jeg kom fra, ass. Da har jeg ingen annen som. Er det kiste, eller? Det er det ikke. Er det kiste her? Det er det. Bruker alltid å være en kiste på toppen, merker jeg. Granatlunsjer. Digg. Dette er digg. Nå har jeg fått en skikkelig pangestart også. Godt med ting. Godt med våpen. Det er en airdrop langt borte her. Som dere ser at zonen er vel egentlig riktig. Riktig. Det er faktisk et godt stykke også. Men da er jeg spent på å se om det er noe liv her ved Factory. Jeg ser i hvert fall det her at jeg åpner døra, og det er jo superskummelt egentlig. Han har gått ut derfor hvor døra peker utover, det vil si at han har gått ut. Han har ikke vært her. Da kan det godt at han fortsatt er her, ass. Da har han mest sannsynlig gått ut bakveien der, da har han gått videre til Wheatley, tenker jeg. Stemme. Her er folk på det. Her er det folk. Digg, god kok, jeg fikk ta den ut. Jeg skjønte jo selvfølgelig at han ville at jeg skulle føre etter den, og at jeg skulle gå i trappen, men det går ikke, ass. Det går dessverre ikke. Plukker bare opp den der, enkelt og greit. Sånn, litt mer minishield. Sånn er faktisk en scoped AR. Den har jeg veldig lyst på. For jeg er ekstremt glad i scoped AR. Og det er liksom, det er ikke litt eller hvor glad jeg er det. Men det er veldig, veldig mye. Jeg er veldig glad i scope der. For den er så treffsikker, og den skader egentlig helt greit. Men greia på hvorfor jeg elsker den så mye, at den er så treffsikker. Det er 60 på 3 skudd hvis du treffer med den. Og det er vilt, ass. Men Factory var stilt i. Retail Row var det ganske stilt i.
veldig mange plasser, det er veldig stilt, altså det bekymrer meg egentlig, for jeg er gira på fight, jeg er liksom ikke gira på å gå rundt og søke av de andre spillere. Det er helt sjukt, det skjer jo ingen elever, vet du. Skjer ingenting. Der, ja. Der har vi noen. Og det er godt å se. Det er veldig, veldig godt å se. Det er så del å se, da. At vi endelig har noen. Eller at endelig er folk her. Kan du skyte? Jeg bruker veldig lang tid på den skytingen, men pumpen, ass. Hvor er sørene da? Du er der, da. Ok. Jeg bruker veldig lang tid, som sagt, på å skyte. Det var ikke måte på der. Huff. Ok, men jeg tror egentlig vi overlevde den ganske bra. Jeg tror vi nede den ganske fint. En ting som man skal få seg en liten overrasket på er vel at han skjønner vel ikke at der kommer noe. For nå er det flere. Kom an da, let's go. Skal vi ikke være mulig med så mange skudd? Der da. Kan jeg få det først? Kan jeg få det først? Du kan det først. Ok. Hvor er du den? Ja, tull at den skal stå her borti der, ass. Det er tull. Jeg må jo ta og bruke den medkitten min egentlig også. Men jeg har big boy. Er det småsky der? Det er det, vet du. Der, vet du. Der, småsky der, vet du. Ok, en ting som jeg tenker mer er materialer, men det tror jeg de har en god dra, faktisk, den som er borte der. Let's go. Nei, altså, vet du, det der synes jeg er så tull, altså. Det der synes jeg er så tull. Sånn der, for eksempel, nå synes jeg også skal være titt, egentlig. Nå må jeg stå inni da, altså. Fy flate, jeg må stå inni da. Ok. Fy flate. Fy flate. Jeg synes jeg stod ganske langt inni den fyren her, ass. Nå er jeg virkelig. Irriterende. Veldig, veldig irriterende. Men jeg gir meg i alle fall ikke da. Og det synes jeg er ganske greit. En ting som jeg merker, så merker jeg at det begynner å bli bare mer sånn at han klarer å treffe igjennom veggen med en gang jeg slår opp liksom en vegg, og det irriterer meg egentlig. Dem har jeg faktisk fullt av. Alright. Her også. Ja, ikke så veldig mye mer å hente egentlig her da. Vil noen si. Det var en fyr her, borti der, men jeg tror kanskje jeg er litt usikker. Der ja, det er jo det ille da. Den der zonen skader vel såpass mye nå at at den som jeg står med nå, den blir eliminert veldig raskt, veldig fort. Så vi er tre spillere igjen altså, vi er tre spillere igjen. Hvor kan jeg ha sett at det kommer de tre siste igjen, ja? Nei, det er virkelig godt å si ass, spesielt ikke her. 52. Det er mye.
Det er folk som ikke liker å vise seg veldig godt i det åpne da, skjer i hvert fall. Liker ikke å vise seg veldig godt, noe som jeg liker å gjøre. Jeg er litt mer. Hallo! Hei hei! Her er jeg! Men jeg merker at det ikke er en flokan der. Skal vi se. Jeg lager meg bare en bitteliten blåse der da. Der har vi. Ok, ja, ja, men det der er faktisk ganske greit da. For da vet jeg faktisk hvor de er. Eller da vet jeg hvor siste mann er faktisk. Det er ganske greit. Kanskje jeg skal prøve noskoppa. Få vet du ut for trikshot der. Nei, det er litt vanskelig når man skal lage seg base på den da. Merker jeg det. Tror ikke han er dum nok til å gå inn heller. Så. Ja, ja. Gjøv, gjøv. Ta litt backflip for den der da, og så tar vi en dab, og så tar vi litt sånn en... Litt sånn en dansing. Burp, dup, dup. Ok, yes. Men i alle fall, det var en... veldig, veldig kul runde. Ikke så veldig mange kills, men i alle fall... Kom ut seriene og vant kampen, eller vant matchen, og det var kjempeartig. Det var veldig kult. Håper vi ikke at dere likte videoen. Skulle se. Beklager for det her også, men det er bare noen ganger som plutselig bestemmer seg. Så det blir masse, masse lys her. Og da går selvfølgelig ISO'en opp. Eller ISO'en går ikke opp, men det blir tydeligvis mye mer lys, og da må jeg stille ISO'en lenger ned. Så yes, jeg håper ikke at dere likte videoen. Ta gjerne en stor tommel opp, ta gjerne en kommentar i kommentarfeltet, og ta gjerne abonner på kanalen hvis ikke jeg har gjort det fra før, og snakkes i morgen eller i morgen med en ny video. Ok, ha det bra.